Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal vi snakke om bøker, vi skal snakke om en app, vi skal snakke om hvordan jeg har funnet tilbake til lesegleden min i 2023 og lesemålet mitt for 2023. Akkurat de brillene her er falske, jeg har jo ekte briller, men akkurat de er det bare vanlig glass i. Jeg har snakket om det her i en del vlogger i det siste, men jeg har satt meg som mål å lese mer i 2023. Foreløpig så går det målet veldig, veldig bra. Men det skulle ikke så mye til, for jeg har ikke lest så fryktelig mye de siste 3-4 årene. Jeg har tenkt til at i begynnelsen av hver måned så kommer jeg til å filme en video der jeg snakker om bøkene jeg da har lest måneden før, og bøkene jeg skal lese den måneden vi er i. Dette er første av den type videoen jeg filmer nå, så nå skal jeg snakke om de bøkene jeg har lest hittil i år først. Og så tar vi for oss hva jeg har satt meg som mål å lese i april. Først så vil jeg bare nevne fort at jeg bruker en app som heter Goodreads, som jeg har brukt for mange, mange år siden, men som jeg aldri helt kom inn i. Og så ble jeg tipset om den på Instagram. Beklager, jeg husker ikke hvem som sendte meg en melding om det. Men tusen takk for tipset, for jeg har fått helt dilla på Goodreads nå. Det er en app der du kan lage deg en liste over bøker du har lyst til å lese. Du kan lage en liste over bøker du har lest og legge igjen, gi dem stjerner, legge igjen reviews og sånne ting. Og du kan også da ha hvilken bok du leser nå. Jeg heter Pia LK på Goodreads, hvis man har lyst til å bli venner, som jeg tror det heter. På Goodreads så kan du også sette deg et lesemål for 2023. Jeg har satt 25 bøker. Det tallet kan du forandre på, så det kan hende jeg kan gå inn og ta et enda høyere tall etter hvert. Men jeg tenkte at jeg skal ikke overdrive nå med en gang, så jeg har satt meg 25 bøker som et startpunkt, og så kan vi se om jeg kan heve det etter hvert. I dag så er det 21. mars. Så mars er ikke helt over, men jeg har nå lest de bøkene jeg hadde satt meg som mål i mars, og derfor tenkte jeg at da kan jeg like så filme den videoen her, for det er greit å ha den filmet. Jeg har også en sånn min lesedagbok som jeg har hatt i mange, mange år, som jeg i tillegg til Goodreads skriver om bøkene i. Du kan skrive datum du var ferdig, titel, forfatter, sjanger, notater, og så kan du da gi en vurdering i stjerner her nede. Her er det 5 stjerner, hvis jeg er ganske sikker på at Goodreads har 6 stjerner. Det er ikke sikkert jeg husker helt rekkefølgen jeg leste bøkene i, men vi skal i hvert fall snakke nå om de 7 jeg har lest hittil i år. Jeg begynner med boka som jeg vet at er første boka jeg leste, og det var boka til Tom Felton, Beyond the Wand, The Magic and Mayhem of Growing Up a Wizard. Denne fikk jeg i julegave av Guro. Jeg hadde ønsket meg den helt siden jeg så at Tom Felton fortalte at han hadde skrevet bok. Som en Harry Potter-fan, men som også en fan av Tom Felton, så var dette en utrolig fin bok å lese. Det var ting jeg visste inni her, men det er ting jeg ikke visste. Slutten overrasket meg litt, faktisk. Og du får litt sånn behind the scenes historier fra Harry Potter, spesielt kanskje de første filmene når de var ganske unge. Tom Felton hadde jo jobbet som skuespiller før det, og gjort et par andre ting som han også forteller om. Kjempebra skrevet bok, men det var også spennende å bli litt mer kjent med Tom Felton som person, og ikke bare som en skuespiller du har sett på en skjerm. Jeg er ganske sikker på at den andre boka jeg leste var nok en bok jeg fikk til jul av Guro. Trailblazers, Lin-Manuel Miranda, Raising Theater to New Heights. Den hadde jeg ønsket meg til jul. Kanskje mer skrevet rettet mot et ungdomspublikum. Som en stor fan av Lin-Manuel Miranda, så likte jeg å lese boka om den. Veldig kjapt bok å lese, lett lest. Det jeg likte spesielt godt var at, ja, du får en hel del informasjon om Lin-Manuel Miranda, men for eksempel, han er jo fra Puerto Rico, så plutselig så fikk du da litt informasjon om Puerto Rico. Han har vært på Broadway flere ganger, så du fikk litt informasjon om Broadway. Du fikk litt kunnskapsfakta underveis også, ikke nødvendigvis bare om han. Så leste jeg en bok på norsk. Denne fikk jeg tilsendt av en av dere som ser på videoene våre i julegave. Den heter Hemmeligheter og symaskiner av Cathy Cannon. Kanskje litt mer sånn ungdomsbok, men når det gjelder sånne type bøker så
Det er jo bøker jeg elsker å lese. Jeg, er det en god kjærlighetshistorie? Count me in. Jeg synes det var litt morsomt at dette også hadde litt med sying å gjøre, med tanke på at Guro har det som en hobby. Og vi har jo en syklubb sammen, venninne, der jeg egentlig ikke gjør noe, men de syr, og jeg bare sitter og skrevler og er med på selskapet. Og derfor så synes jeg det var litt morsomt å lese en bok som handlet en del om en som lærte seg å sy, men som også hadde en ganske god handling og en god romantisk historie, noe som jeg setter pris på. Det gjorde meg absolutt ingenting å lese den på norsk. Jeg ikke imot å lese norske bøker. Som regel, hvis boka er oversatt til norsk, så leser jeg den heller på engelsk, men jeg kan gjerne lese bøker av norske forfattere. Så hvis dere har noen forslag til norske forfattere jeg bør sjekke ut, så kom med det. Neste boka jeg leste ble jeg inspirert til å sjekke ut på grunn av en engelsk YouTuber jeg ser på, som heter Sherry Wallace. Jeg kan linke videoen hennes i infoboksen under. Hun er også en av de som har vært med meg nå og inspirerer meg til å lese litt mer i 2023, for hun hadde som mål å gjøre det samme. Jeg husker ikke om hun hadde lest den på det tidspunktet jeg så hun snakket med henne i en video, men hun hadde en bok som heter Before the Coffee Gets Cold av Toshikazu Kawaguchi. Jeg kan ikke forestille meg at jeg sa det navnet riktig, men her er den. Den er en Japanese bestseller, hvis det ingenting om den. Hun snakket om den i videoen sin og sa det at hun hadde hørt så mye positivt om den. Jeg har sett en del på TikTok snakke om den. Ikke så mye hva han handlet om, men de har sagt at han var så utrolig bra. Så jeg var sånn, denne boka har jeg lyst til å sjekke ut og lese den. Det er en av tre, noe som jeg kommer til å komme tilbake til senere. Men den her var utrolig fin. Absolutt ikke hva jeg forestilte meg før jeg begynte å lese. Som sagt, hadde ikke noe peiling på egentlig hva han skulle handle om. Og uansett hva jeg trodde han kom til å handle om, så var det ikke det. Men det liker jeg. Jeg liker å bli overrasket. Jeg liker også når jeg blir litt tatt på senga og leser bøker som ikke kan helt sitte og gjette meg fram til hva som kommer til å skje. Absolutt en bok som er verdt å lese. Jeg tror han faktisk har kommet på norsk nå, innen dere ser den videoen her, for jeg mener at jeg fikk et tips om at han kommer på norsk 30. mars. Jeg er ikke 100% sikker på det, men det kan hende han finnes på norsk hvis ikke dere liker å lese engelsk. Når jeg sier at jeg skal lese mer i år, så mener jeg ikke det at jeg skal kjøpe meg bare nye bøker. Jeg har et lite bibliotek allerede, som jeg har lyst til å nå jobbe meg gjennom. Jeg har bøker jeg ikke har lest før, men jeg har også bøker jeg har lest fra før av. Noen bøker kommer jeg til å lese på nytt, fordi at jeg skal nå prøve å sortere ut og sjekke om det er noen bøker jeg kan gi videre til andre som ikke har lyst til å beholde selv. Favorittbøkene mine har jeg lyst til å beholde, for det vet jeg at det er bøker jeg kommer til å ville lese på nytt. Det kan jo være bøker som jeg ikke har lest før, som når jeg har lest, så er det sånn, ok, nå har jeg lest den en gang, men jeg tror ikke jeg kommer til å lese den en gang til, og da skal jeg gi bøkene videre. En bok som jeg fant i min egen bokhylle var Jenny Colgan, The Loveliest Chocolate Shop in Paris. Den boka her har jeg kjøpt på Fretex en gang i tiden. Bare av titteren så var jeg sånn, dette må jo være en Hallmark-film i bokform. Det var type historie jeg forestilte meg at dette kom til å være. En litt sånn romantisk historie. Det er absolutt det det er. Men det er ikke kun fokus på romantikken. For det første så får du to kjærlighetshistorier i en, noe som jeg alltid setter pris på. Jo mer kjærlighetshistorier man får, jo bedre er det. Men det er også veldig fokus på en av hovedkarakterene og hennes reise. Ikke nødvendigvis bare den romantiske reisen hennes, men hennes personlige reise også. Jeg likte boka utrolig godt. Det var akkurat det jeg trodde han kom til å være. En Hallmark-film i bokform er en relativt grei beskrivelse på dette her. Men dette er en bok som jeg nå har lest. Kommer ikke til å lese den igjen, så jeg skal gi den videre. Enten så leverer jeg den på en brukt butikk, eller så ser jeg om det er noen andre som har lyst til å lese den, som jeg kan gi den til. Selv om det var en veldig fin bok, så vet jeg at det er også en sånn, som jeg sa i sted, det er en bok jeg ikke kommer til å plukke opp og lese på nytt. Jeg har veldig lyst til å lese mer av samme forfatteren. Kommer tilbake til det senere. Så leste jeg også en bok jeg har hatt på bokhylla mi i mange, mange, mange år. Den er kjøpt på Fretex, den også. Looking for Alaska, John Green. Jeg har lest andre bøker av John Green før, blant annet The Fault in Our Stars. Jeg har sett filmen, men jeg leste boka før jeg så filmen. Dette finnes også som en miniserie på Viaplay. Jeg tror det er 8 episoder i serien eller noe sånt nå. Så hvis man har lest boka, men ikke har fått med seg at det er en serie, så finnes det serie, og den skal jeg absolutt se på. Jeg likte denne boka her veldig godt. Igjen, ikke en bok jeg visste nøyaktig hva kom til å handle om. Veldig bra bok. Her så handler det om mennesker, og det handler om mennesker du kan kjenne deg igjen i, og situasjoner du kan kjenne deg igjen i.
Jeg skal si at den overrasket meg litt. Forventet ikke helt at det skulle være en sånn type historie. Jeg synes han var utrolig bra. John Green er en dyktig forfatter. Jeg har lyst til å lese flere bøker han. Den siste boka jeg leste nå i mars er Cecilia Ahern, A Place Called Here. Igjen en bok jeg har plukket fra min egen bokhylle. Jeg har kjøpt den på Fretex en gang i tiden. Cecilia Ahern er en av mine absolutt favorittforfattere. Hun er en av de som hjalp meg å oppdage at jeg elsket å lese engelske bøker. Første boka jeg leste av henne var P.S. I Love You, den er også en film. Elsker boka, elsker filmen. Dette er, jeg tror det er fjerde boka hun ga ut eller noe sånt nå, så den er ganske gammel, og hun har gitt ut ganske mange bøker etter det også. Og jeg har lest ganske mange av bøkene hennes. Nå har jeg fått en litt sånn påminner om at, vet du hva, jeg liker bøkene hennes veldig godt. Jeg har fått et tips om å gå på bibliotek og leie bøker, og det tror jeg kommer til å gjøre med bøkene hennes hvis jeg kan finne dem der. For jeg har ikke så veldig mange av dem i bokhylla mi lenger. Denne var vel litt annerledes enn jeg trodde. Du vil ikke alltid vite hva som skjer, og du vil ikke alltid klare å gjette deg frem til. For mange av disse romantiske historiene kan du gjøre det med. Du kan sette deg ned, så begynner du å lese. Du vet når du leser om personen hun skal forelske seg i første gang. Selvfølgelig, du vet ikke 100% hva som skjer, men du kan forutse hvor det går hen på samme måte du gjør når du ser en romantisk komedie på TV. Og jeg elsker at jeg nå har lest så mye bøker hittil i år, der jeg kan si at, vet du, jeg klarte ikke å forutse hva som kom til å skje her. Og er det en bok det er sant om, så er det denne. Totalt annerledes enn hva jeg trodde, men så spennende. Dette er vel den boka jeg, av alle de jeg har lest hittil i år, som jeg absolutt nesten ikke klarte å legge fra meg. Jeg måtte legge den fra meg, for jeg ble trøtt, så jeg måtte legge meg, men da plukket jeg den opp tidlig på morgenen dagen etterpå igjen. Verdt å lese en annerledes og spennende historie, som jeg satt sånn og bare sånn, jeg må vite hvordan det her ender. Og det er jo veldig ofte hvorfor du leser en bok fort, er jo fordi du blir sånn, jeg må vite hvordan den her slutter, og jeg må vite det nå. Dette er også en bok jeg kommer til å gi videre. Når du har lest den en gang, og du vet hva som skjer, så tror jeg ikke det kommer til å være like spennende å lese den en gang til. Men så utrolig fin, og jeg gleder meg til å lese mer, for jeg har flere bøker av henne i bokhylla mi. Nå skal vi gå over, og så skal jeg fortelle dere hvilke bøker jeg har tenkt til å lese i april. Jeg begynner med den boka som jeg faktisk har begynt å lese nå. Det er en av aprilbøkene, men siden jeg var ferdig med siste boka i mars såpass tidlig, så tenkte jeg, vet du, da bare begynner jeg. Og det samme kommer jeg til å gjøre i april. Jeg kommer ikke til å bli sånn, ok, det er midten av april, jeg er ferdig med å lese bøkene. Nei, da får jeg ikke lest noe mer i april. Sånn driver vi ikke med. Dette er nok en bok jeg fant i min egen bokhylle. Det er litt løgn, jeg fant den på ekstrarommet når jeg var rydda der. Den heter Popular, A Memoir, Vintage Wisdom for a Modern Geek. Den er skrevet av Maya Van Wagenen. Hvem vet om jeg sier det navnet riktig. En ung jente som skriver sin egen opplevelse med å la en gammel bok fra 50-tallet, tror jeg det er, guide henne gjennom hvordan hun skal bli populær. Det var utrolig dårlig forklart. Jeg tror faktisk denne kommer til å bli litt sånn interessant å lese. Jeg tror han kanskje hadde vært enda mer interessant å lese hvis jeg hadde gått på ungdomsskolen eller videregående, når jeg hadde vært rundt den aldersgruppa der hun selv er, og der det hun går gjennom er litt mer aktuelt. Men jeg er også veldig flink til å sette meg selv tilbake til den tiden og hvordan jeg følte det da. Så jeg tror jeg kommer til å like den her. Jeg liker det jeg har lest hittil, men nå har jeg ikke lest så mye. Så har jeg en bok her som heter The X-Talk. Rachel Lynn Solomon har skrevet den. Dette er nok igjen en sånn Hallmark-film i bokform. Romantisk historie. Digger den type bøker. Hørte om den på TikTok, og da kunne jeg ikke vente, så jeg måtte lese nå i april. Det samme gjelder den her. A Love Story, Archer's Voice av Mia Sheridan. Den fikk jeg opp så mye om på TikTok, og det var så mange som sa at det var en av de beste romantiske historiene de hadde lest, og at karakteren det handler om, at han er en av de best skrevne karakterene de har sett i en bok, så jeg bare sånn, selvfølgelig skal jeg lese den da, og klarte ikke å vente med den, så det blir i april. Bak i den boka her, så var det utdrag av andre bøker som samme forfatter har skrevet. Og en av bøkene jeg bet meg litt tak i der, het The West End Girls. Den hadde jeg, den fant jeg sammen med denne boka som jeg nå driver og leser. Så hvor flaks er ikke det? Jeg har kjøpt den på Fretex en gang i tida. Jenny Colgan, West End Girls. Gleder meg til å lese den. Og den siste boka som jeg har tatt for april, er bok nummer 2 i denne Before the Coffee Gets Cold-serien. Bok nummer 2 heter Before the Coffee Gets Cold, Tales from the Cafe.
Det finns en bok till, den har jag inte skaffat mig än. Den ska läsas efter vart den också, kanske det blir i maj. Då har vi snackat mycket om böcker. Hvis dere har lyst att slänga dere på och läsa fler böcker i 2023, så lägg gärna igen en kommentar och fortell mig vilka böcker dere har lyst att läsa den nästa tiden. Dere må selvfølgelig ikke sette dere sånne mål som jag har gjort. Man tar det helt klart i sitt eget tempo. Hvis du driver och läser en bok nå, fortell mig gärna vilken bok du driver och läser. Kanske jag får lite boktips om ting jag har nött till och få med meg. Jeg gleder meg skikkelig til å lese masse i år. Som sagt, har et mål på Goodreads-appen om å lese 25 bøker i år. Så lenge jeg fortsetter å få lese så mye som jeg gjør nå, så kommer jeg til å lage en video som dette som kommer i begynnelsen av måneden. Så i begynnelsen av mai så får dere da se en video der jeg snakker om de bøkene jeg leste i april, og så skal jeg da presentere hvilke bøker jeg har tenkt å lese i mai. I mai så har jeg en bokserie på 3 bøker som jeg har lyst til å inkludere. Jeg har lest første boka før, som The Rosie Project. Husk å legge inn en kommentar om hvilken bok du leser, eller om du har 3 bøker du håper du skal få lest i løpet av 2023 som du har lyst til å fortelle meg om. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!